Hei alle sammen, velkommen til en ny Pokémon-video. Jeg på Nordic Screen sammen med NO EXO. Yes, that's right. Og vi skal spille Pokémon. Ja. Det blir gøy. Så jeg tenkte at vi drar opp til litt sånn farming sted for å se om vi får noe Magikarp og noe snacks da. Eller Pokémon da. Så da får vi bare gå vi da. Hvor skal vi nå, Kasper? Opp der til venstre. Nei, vi går egentlig feil vei vi. Vi skal egentlig den veien. Vi går her, vi går bak her. Vi kan det, ja. Han her er litt mer kjent enn det jeg her. Men... Eller det er jo Pokémon-stopp der oppe også. Ja, det er det. Det er ikke så bra. Det er bedre. Der borte kan du... Der jeg borte, tenker bare på å farme litt Pokémon også, ja. Ja, det kan du farme der borte. Der vi setter opp en lure. Og, har du lure? Ja, lure, ja. Nei. Jeg er litt beklager hvis ikke fokusen er helt i 100%, da. Så det som kommer til å gjøre nå, skjer nå, det er egentlig bare å kjøre en sånn, ikke timelapse, men musikk og video, at vi går. Egentlig greit. Da har vi kommet fram til farming spottet. Det er jo to sånne point her. Pokestopp, ja. Skal sjekke om vi får fram Pokémon på mobilen. Så hvis dere ser her, så ser dere de to stoppene. Så det jeg kommer gjøre nå er å sette ut lures, og så er det egentlig å fyre incense, hvis du har det. Jeg tror jeg har en incense. Yes, hva fikk du? Jeg fant nettopp en Geodude her på farmingstedet vårt, så vi skal prøve å fange han akkurat nå. La oss se på han. Jeg beklager hvis ikke det ser kjent så veldig godt, for det er veldig mye sur. Vi får egentlig bare gjennom litt raspberry, for jeg vet ikke om han er veldig vanskelig å ta, men let's just try. Der bommet vi, men det er ikke bra. Og der bommet vi igjen. Så vi må rulle tre ganger, så får vi den. Da fikk vi den. Nice. Vi fikk Geodude. Jeg fikk den jeg også da, og det er jo fordel det. Jeg fikk den i 415. Vi kjører bare en berry på den, som jeg pleier å gjøre, og så prøver vi å twiste den da. Vi må mye høyere opp da, så jeg tipper sånn cirka der, så treffer vi den. Spørsmålet er om jeg klarer å få det her på første eller andre forsøk. 1, 2, ja vi fikk den. Dette er bra. Dette her kan jeg evolve. Jeg tror jeg har en høyere, men jeg er litt usikker da. Jeg så det også var en... Nei, det var en Zubat der. Den gidder jeg virkelig ikke ta. Vi kjører litt autofokus, så jeg beklager for den lyden. Men vi har sittet her litt nå, og det er veldig mye sånne standard Pokémon som spawner. Sånn Zubat og sånne ting. Han tar jo den, fordi han trenger jo XP. Mm-hmm, jeg har bare level 11. Du har bare level 11. Det er bare. Level er jo bra level 11 da, det må jeg innrømme. Det virker som ikke det er bare oss som sitter og spiller Pokémon her. Det er jo flere bak meg som spiller Pokémon. Så Pokémon er et veldig populært spill. Det er mange som har kommentert i mine videoer og spør egentlig etter tips. Det beste tipset jeg har egentlig, det er å, hvis det er litt lavere level, ta og samle alt du ser. Slett... Det er sånn til vi matcher opp, ja. Slett alt, hva skal vi si, alt minste, og så tar du og ser på X-barn. Hvis det er veldig mye til høyre, så har du mer sjans for at den kan bli stor, da. Vi fant! Match opp! Men alltid godt å se han lille dune. Jeg synes han spåner mer og mer for tiden. Jeg husker... Ja, fant den ikke før i går, ja. Ja, for noen dager siden så var... Altså, det er kanskje helt random, men jeg føler at den spåner litt mer oftere nå. Nå bommet vi på ballen, der traff vi. Skal vi se om vi får den. Jeg beklager at dere ser beina mine eller lårene mine, men det er akkurat nå er det den beste måten å filme på. Jeg har jo han der, NVO EXO, har jo tilbudet å filme. Men jeg tenker at han skal få lov å filme ut etterpå, så slipper man å se denne her byen hele tiden. Klarer vi å få den nå? Det gjorde vi. Og da får vi litt candy. Vi får tre candy ved å fange. Og så har vi pluss en for å da gi den bort. Så tar vi og gatherer litt fra Pokestop. Fikk vi tre Pokeball. Så hvor lenge har du egentlig spilt Pokémon? Jeg har spilt det i 3-4 dager nå. Kanskje en uke. Ja. Hva føler du hittil? Er det et bra spill, synes du? Jeg er ikke akkurat den personen som liksom elsker å gå turer,
Men Jesper har jo fått meg til å gå ture med for eksempel Kasper og Valde og Lloyd. Det spår meg opp en Goldeen. Goldeen ikke det Pokémon jeg helst altså blir glad for å få. Det skal jeg innrømme, men hva gjør man ikke for å få litt XP? Den her skjønner jeg ikke hvorfor jeg trakk der. Som sagt, når man spiller, så jeg litt, synes jeg greit å få XP. 100 XP der, den 315, altså ikke så veldig bra. Vi fant da Catpie, 179. Den blir kul når det volder den andre gang. Men første revolveren, da blir det en, jeg husker ikke hva heter den, men heter. Vi fikk opp to Drowsy da. Vi bare kastet baller for å få den. Drowsy noe jeg får hele tiden, så jeg har veldig mye av candy av den. Men man gjør man ikke på XP, som jeg har sagt. Vi har flyttet oss litt, bare litt lenger bakover her, altså overbeinet. Det ble litt varmt i solen, eller? Ja, det ble veldig, veldig varmt. Det spånet opp Gastly her. Og en liten Weedle. Ja, en liten Weedle da. Sånn her ser Gastly ut. Skal vi se, jeg må bare flytte på meg litt. Skal vi se om vi klarer å fange den her da. Vi kaster ballen, vi treffer på første forsøk, så det en fordel. Spørsmålet om vi får den på første forsøk, det jeg litt usikker på. Men det ser ut som vi får den, det veldig bra. Vi fikk en Gastly som går rett til transfer. Fordi denne Gastly var på... Og vi var den 165. Oh, men, sånn, der kom en, der kom en hos meg. Det her er overraskende bra. Den i 1300 og... Hva det? 96. Hva var din i? 90 var den. 90 var den i, så det, din var litt lavere. Men det litt på grunn av levelen litt min. Litt lavere. Litt. Vi prøver å fokusere. Det går greit her. Dette her tør ikke jeg gjøre noe med, så jeg kjører en ultraball, eller jeg gjør noe med den, men jeg kjører en ultraball og en, ja, berry da. Så skal jeg prøve å kaste den da, så skal vi se hvordan det går. Vi klarte å kaste på første forsøk, vi catcha den i ballen, men den hoppet ut. Jeg tenkte at jeg kjører en ny berry. Jeg skal prøve å kaste ballen på den, det funket ikke. Da prøver jeg igjen. Ikke funket ikke det heller. Vi har, nei, nå har vi ikke mer av ultraball, så det veldig, veldig kjedelig. Nå jeg spent på om vi får den. 1, 2, kom igjen! Yes! Dette her bra, den har jeg fått i egg. Men jeg har aldri, tror jeg alle fanget den, sånn. 150 XP fikk jeg over den. Den i, som jeg sa, 1396. Da lørdes ut, eller den har stoppet da, vi har ikke, altså den har stoppet, timen har gått ut, jeg har fler, men jeg og Ebo Exo, vi vurderer å flytte oss til nærmere Nordic-kontoret, fordi det forhåpentligvis kanskje mer flaks å få Magikarp, eller noe annet da. Det var ikke så veldig mye Magikarp her nå, det her pleier å være en farmingssted på det, men i dag så var det rett og slett ingenting, så vi bare beveger oss til. Så jeg tenker at jeg avslutter denne her episoden her. Ta og sjekk ut NVO Exo sin YouTube. Link her nede. Og så hvis du likte denne videoen her, så får du ta og like denne videoen. Kommenter nede i kommentarfeltet hvis det noen lurer på. Eller om du har fått noe sinnssyke rå Pokémon, eller normale Pokémoner. Hvis du ikke har abonnert, så kan du gjøre det. For så snakkes vi til nye Pokémon-videoer eller vlogs da. Sånn jeg legger ut da. Ha det bra. Ha det. Spørsmålet er om... Jeg trodde jeg ville tatt igjen, for den ble sånn hvit her. Åja, nei, det skal komme sånn lyn, og da har vi blitt tatt da.